Og velkommen til Bent og Haralds videoblogg. I dag skal vi på Forsvarets høyskole og general er vår alles Tonje Larsen. Hun er høyere enn meg, 1,85, litt mindre enn Bent, og da prater jeg om litt mindre. Det er høyt, det er slankt, det er fangarmer og never. Det er dette som har skaffet Norge gull gjennom tidene. Bent, Tonje er den viktigste spilleren. Det er ingen tvil om. Er verdens beste forsvarsspiller, og nå skal vi da sånn sett få høre litt om hva hun tenker. Først så er vi på taktikkmøte. Da ser vi ofte hva de spillerne er gode for, og hva det gjør mest, og ja, hvilke samarbeid de har med linje, systemer, alt sånt, så det er viktig å være forberedt. Jeg tenker bare på spesielt da med Russland. Altså, det er veldig mange gode spillere i mange faser. Når du står bak her og tenker, ikke sant? Så har du Vetkova eller Petrova Interlei som strekspiller. Ja. Så kommer Postnova der, en av de beste. Så kommer Livina der, en av de beste. Ja. Murajeva der, en av de beste. I tillegg så kommer kantene styrende sin. Ja. Omtrent som å være politikonstabel ute et lyskryss her i Nanjing, ikke sant? Først og fremst viktig å få oversikt. Så hvis jeg vet at hvis du er strekspilleren, at jeg kan skråstille meg, at jeg har lett for å komme ut og fram på skytter, og likevel ha en arm på strekspilleren bak, ja. Så jeg vet hvor strekspilleren er. Ja. Og så Postnova, hun er jo glad i å gå innover. Jeg synes faktisk at Postnova tapt seg litt, rent sånn eksteriørmessig. Vetkova derimot, synes jeg så utrolig vakker ut akkurat nå. Så, men hun har også et overslag som jeg passer på å stå på armen, så jeg får presset skudd hvis hun skal skyte, og at hun skal skyte tilbake. Ja. Så hvis hun klarer å gå forbi, så må jeg passe på at hun ikke får skyte vridd skudd, kun rette skudd, så målvakten har noe å lese på. Ja. Det ser bra ut. Ja. Fram her, ja. Ned på streken. Ja. Altså, dytte litt i streken, ja. Du kjente den. Du har meg hele tiden der. Ja. Ja, jeg må passe på hvor jeg har streksprøren. Ja, det er Marit man framfor du står med, eller andre, ikke sant? Så har du samarbeid der. Ja. En må alltid passe på strek, en må ut og støte på skytter. Ja. Sånn er det hele tiden, ja. Og hvordan er det? Ja, da må du jobbe i beina, da. Hvis Bent nå er Marit, og ballen kommer derfra, du er strekspilleren, hvis du så her. Ja. Så er Bent litt fremme, da må jeg passe på å komme rundt strekspilleren her, i forhold til innspill. Ja. Og så hvis ballen går videre, så må jeg Bent ned, og så er det jeg som skal frem. Hva er spesielt utfordrende når det er Russland? Nei, det er veldig mange gode skyttere, og det er raske, sterke og hurtige, det er gode. Så vi må stå tett, men det går mye innover i midten, så vi må jobbe etter med kantene, og sånn som vi gjorde oppe i møbelringen, da sto vi tett. Men forskjellen på Russland nå og før er jo de som står inne på linja der. Så før så var det Romenskaya, det var Shipilova, det var stort, det var tungt. Nå er det lettere, ikke like gode i forhold til det spillet, i forhold til rullespillet, sette sperrer. Kommer den der? Oi, oi, oi! Åh, det var det vi snakket om. Jo, men det er så typisk. Linjen er ikke like gode som før. Men så er det en ting vi lurer, altså vi hører litt om alle disse 20-triksa. Altså alle 20-triksa. Hva er dine ting, sant? Altså, plutselig så er sports-BH'en, den er omtrent oppe her, som barten min. Plutselig er liksom trusa oppi ratatan. Eneste er at hvis en skytter kommer innover, at hvis jeg holder en hånd på linja, at jeg dytter litt før jeg går fram, sånn at du skal miste litt balanse. Eller så... Det er noen ganger vi bruker feltet da, hvis det kommer en sperre, så at vi ikke kommer rundt, da tar vi en liten snarvei noen ganger. Så, du klyper ikke? Men, nei, jeg klyper ikke. Herligheten selv, så her, jeg er jo ikke ufin. Forsvarssjef, ærlig. Rock and roll! Oi. Den er bra, den er. Den, ja. Ja. Får vi se deg kun på ene siden av halvdelen mot Russland, eller blir det ordentlig trøkk? Ja, det skal bli trøkk, men det er jo fokus på forsvaret. Og så får jeg heller kjøre litt mer med i kontraen. Det bør ikke være så raskelig å bytte. Publikum, mennesker som ønsker at du blir med opp, tåler knærne dine det, eller? Ja, til nå så har du jo tålt forsvaret og kontra. Ja. Så, men det er vanskelig balansegang og hvor mye jeg tåler. Så ja, jeg har to kamper igjen i det mesterskapet her. Så. Ja. Hvordan virker det nå? Hvordan virker kneet ditt nå? Altså, hva er problemet nå hvis du går opp? Er det sats og skudd eller sånn ellers, hvis du er i angrep? Ja, det er venstrebeinet, så det er hver gang jeg skal satse, så er det ikke så bra. Ja. Der, nå må du vende deg. Der. Ja. Og da må du her.
Når Tonje står der, så hopper jeg om bordet. Nei, jeg skylder på Marit. Du var ikke her. Nei, vi som var så tett. Jo, men... vet du hva, hadde ikke skåret. Jeg kan legge den på her. Jeg kan legge den på der, ja. Tonje, en liten håndballinstruksjon. Det har vært strålende å ha deg med. Vi ønsker deg alt til å gå mot Russland og videre mesterskapet også. Og så vet du hvordan vi avslutter alle våre blogger. Det er nemlig å si... Hei, svørs!